En gang vi var i Wien, altså nå skal vi se om det en sleivplater her. I Wien? Inne i Wien, ja. Midt inne i en svære platebutikk. Så stod jeg og så viste jeg de bilder av dere. Og der kommer han som selgde springende til oss og spurte om vi visste hvem det var. Hæ? Om vi var interessert i sånn musikk, om vi visste hvem det var. Ja, sier det der sånn min. Han var helt i 100, bestendig i 100. Altså, mor mi går brife liksom, på platebutikker i Østerrike, det er stilig. Det er ikke det. De visste ikke det, så viste jeg de nye stedene deres med bilder og greier, og så kom han springende av butikken om. Det er jo litt kult da, det er jo det. Ja, men jeg synes det var for ikke. Ja. Jeg ble født med et skrik, men hvem gjorde ikke det? Nei, jeg vokste opp i Valevåg i Sunnhordland. Det skjedde jo ikke veldig mye der på 70- og 80-tallet, så trygg og god oppvekst. Jeg var vel ikke i byen alene før jeg var 12 år. Så. Akkurat rundt her er det jo beiteområde for husdyr. Det er jo et område med spredt bebyggelse, for å si det sånn. Da. Det er jo ikke noe tettsted. Det har vel vært fiskere og småbønder og sjøfolk som har byttet opp gjennom her. Ganske sånn klassisk norsk 70-80-talls oppvekst med fotballtrening og skolekorps og sånne aktiviteter. Veldig lite heavy-konserter på den tiden. Vi hadde en del plater som vi spilte, og en del klassisk, og til og med Fartein Valen, fordi at det er jo slektning. Og ja, så hørte vi radio. Du har jo vært i kor. Jeg var jo med i kor i 30 år, over det i damekor, og sang i kor på lærerhøgskolen. Og har musikkutdanning ekstra utenom vanlig lærerutdanning. Og drev alltid musikkundervisning i skolen da. Og så hadde jo mor mi en del klassiske plater da, så det gikk jo i sånn, jeg satt jo og hørte på Beethoven og Mozart og Mendelssohn, Bartholdy og Strauss, Grieg. Fartein Valen. Vi er jo slekt med Fartein Valen, så det var jo sånn obligatorisk å høre på. Snikskritt. Ja, nei, Fartein Valen, men jeg skal jo innrømme at det var jo meget spesielt når man var liten, og det er jo ikke akkurat... Det er ganske spesielt for voksne folk. Det er ganske spesielt for voksne folk, det er jo en del 12-tonekomposisjoner, og det er jo atonalt og dissonant, så det var jo bare en slags fascinasjon. Forstod jo selvfølgelig ingenting av det da. Når jeg var liten så likte jeg godt å høre på klassiske plater på vinyl, og så likte jeg veldig godt å spille blokkfløyta etter de. Altså, det aller første jeg gjorde, det var jo musikalsk, det var jo faktisk å spille blokkfløyta etter Grieg og Bach og sånt. Han begynte å spille blokkfløyta i 5-6-alderen. Klokken tidlig søndagsmorgen, når jeg hadde fri, så satt han i sengen og spilte blokkfløyta. Så han var alltid interessert i det med musikk. Nå måtte jeg bare le for at jeg som småbarnsfar kunne relatere til foreldrene dine når du står og spiller blokkfløyta til klassisk musikk. Ja, nei, Mamma synes sikkert at jeg var kjempeflink da. Når han skulle kjøpe seg klær, så kom han hjem med tussefløyta i stedet for, og alltid var interessert i det. Og når han begynte med sånn tøffere musikk da, så har vi alltid stått opp for han. Og de fikk bruke huset vårt og øve i, og var alltid, for positive til det han holdt på med egentlig. Plagsomt interessert i blokkfløyta? Ja. Her øvde vi faktisk, da hadde en sånn ekstra øvingsoppgave når de var på ferie, og vi øvde til USA-turneen i 95. Da satt vi opp slagverk til Kauni akkurat her. Så tror jeg Ivaren stod der, hadde gitarforsterkeren her. Og så hadde vi en høyttaler til sanganlegg der, og en der, og så hadde vi bassforsterkeren her borte. Så det øvde vi da, altså, sikkert en veke i hvert fall. Kun avbrutt av at det stod en løa der borte, som tok fyr. Vi stod og øvde ganske sånn småfulle på en lørdagskveld, og så var det helt mørkt, så ser vi plutselig at
det begynner å flimre, det begynner å blinke, liksom. Og så hva faen som skjer, og så ser vi det står hele løa til naboen i brann. Så var det liksom bare slengte fra instrumentene, så jogget vi bort, og så var vi med på brannsløkking et par timer, og så kunne vi konstatere at nei, løa den brant ned. Ok, ja, men da stikker vi tilbake over da. Så det var i juli 95. Det er jo litt annen akustikk i gangen her enn i et øvingslokale. Det er mer rumling, men der kan vi øve så mye vi ville da. Ja. Ja, vi var jo som regel borte da, for da var det så mange. Det var en hel gjeng som holdt på her, vet du. Så det var jo ikke ørens lyd å få, men det sto nå som regel hele, både tak og vegger når vi kom hjem, så det gikk så sikkert bra. Hva i all verden moderne jeg tenkte på når jeg flyttet opp her. Ganske utrolig. Men det er jo ganske god form da, i hvert fall. Første del av livet. Jeg går hjem fra skolen opp her hver dag. Der står jaggu meg i lekehytta til lillesøster med en dag. Jeg ble født i Bergen. Bodde i Bergen til jeg var 4. Så bodde jeg en kort periode i Ølen. Men heldigvis kom vi oss over fylkesgrenser til Hordaland og Etne. Det er jo hordalendingene. Og Det var jo Ølen Hordaland da. var det? Ja. Ja, stemmer det. De drev jo og baksa og ville øve i Rogaland. Ja, stemmer det. Og så var det Haugesund. Varafjell. Videregående. Bodde her i Haugesund. Bodde litt grann på Nordkarmøy. Torvastad. Så det var, ja, vokste opp på bygda da. Trygt og greit det sikkert, men kanskje litt trangt. Opplevdes det sånn til tider. I hvert fall da begynte å fatte interesse for heavy og sånt. Nå er vi på Kambe i Etne kommune. Husker alltid jeg opplevde det på en måte toppen av Etne. Og det er det jo virkelig. Det øverste byggefeltet her. Vokste opp her. Nå er det huset blitt en god del finere enn det var når vi bodde her, synes jeg. Så når vi spilte inn Hordanes land og inn i Øl, så bodde vi her. Nå var foreldre på en ferie. Bodde Grutle og Kajoni hjemme hos meg da. Så kjørte vi inn til Etne i Grutle sin bil. Nei, inn til Ølen i Grutle sin bil. Men det gir jo på en måte mening. Så en ting, det er jo klisjeen, liksom være inspirert av natur og vill natur og råskap og sånt. Norske ekstremmetal, men dette er jo virkelig. Men jeg får glemt ut hvor grandios det er. Ikke dumt å vokse opp her, gitt. Skulle spille metal, episk metal. Jeg er jo veldig stolt og glad over Enslaved. Så når de opptrer, vi har jo vært på flere konserter, og jeg har ofte vært den eldste da. Så jeg husker jo fra en konsert for ikke så lenge siden på Verftet, hvor jeg var tilhører, og sto bak et par unge menn der, og så når de så meg, så flirte de litt, en gammel dame som sto der, så da måtte jeg prikke de på skulderen og si at jeg er moren, og da retter de seg opp. Det var ganske morsomt, ja. Og dette er absurd, ass. Her er med Eng skole, som de fleste andre distriktsskoler er nedlagt for en stund siden. De skal ikke ha folk på landet, vet du. Så det var første skoledagen med moderen og vannkjemmer, sidesleik og alt sånt. Jeg hadde jo langt over eller dårlig, tror jeg. Eller hockey, faktisk. Og her var det sånn lekehus til friminutter, så jeg tror jeg var innom de fleste i klassen. På inn der skulle ha møte og starte band, liksom, fra første og andre klasse. Ja, inn i lekehuset? Mm. Ja.
folk skjønte jo, bare, hva du snakker om, liksom? Du startet band. Hvorfor det, liksom? Spesielt hvorfor det? Så det ble noen slåsskamper ut av det. Vi ble jævlig sur da, når folk ikke var interessert. Så var det å okkupere kassettspilleren i friminutter med heavy-kassetter. Det var gøy. Det ble jævlig upopulært. Ja, det var jo dødsfett. Jeg var sikker på at hvis de bare hørte lenge nok på det, så kom de til å like det. Men det hadde jo selvfølgelig motsatt effekt. Folk likte det jo mindre. Rart med det. Så det var liksom hos Ågna til Haugesund, der far min bodde. Jeg bodde med min mor i Etne. Jeg var jo ikke klar over før han var eldre, oppe i tenår, at han var så interessert i musikk som han hadde vært da, egentlig. Så det var kanskje de fedrene som var mest klar over det. Iversen stefar, han var veldig opptatt av og interessert i musikk. Så da var Ivar med når han var liten og hørte på. Jeg visste ikke så mye om hva som foregikk. Og det forstod jeg var all slags genre, pop, klassisk, jazz, mye forskjellig. Og faren også, som bodde i Haugesund, vi bodde i Etne. Han var jo jevnlig hos faren, var interessert i musikk og spilte jo gitar selv og lot Ivar få være med. Så det lærte jeg meg veldig tidlig, at musikk det var viktig. Men en ting var liksom å snakke om det, men jeg erfarte det også med å sitte med stereoanlegget med headset da, og høre gjennom platene hjemme. Og det var noe med det, jeg var ikke så opptatt av hva det var til å begynne, men det var et eller annet med det der å liksom forsvinne inn i musikk da. Sitte og kikke ut vinduet og bare høre på den lyden var liksom fantastisk. Og så var det jo Kiss da. Det var noe med den sminken, sant? Og flammer, og de liksom gikk rundt og var sånne mytiske figurer. Og da begynte det liksom å tannhjulet å gå litt, at dette er jo det er jo dette man driver med liksom. Vi fikk jo godteposer, stjernepose med Kiss-kort. Søsteren min hadde vel Kiss-kassett, eller kanskje til og med kassettarr. Og så var det en bror til en barndomskompis. Han hadde jo plater med Rainbow og Nazareth. Og samtidig så hadde han også en Kraftwerk-kassett som jeg hørte på liksom parallelt på Long Live Rock'n'Roll og We Are The Robot, sant? Så det har jo egentlig vært en ganske så bred musikkinteresse da. Og det er jo kanskje litt på grunn av at vi begge to vokste opp på landsbygda og tok det vi fikk. Tok det som var tilgjengelig. Og var jo aldri på konserter når vi var små, for det var jo ingenting. Hørte på det som var, og så ble jeg jo selvfølgelig mer og mer interessert i den type musikk. Og så ballet det på seg da. Og så kom jo selvfølgelig trashen kom jo sant på tidlig 80-tall. Senere også speed og trash og black metal, death metal og så videre. Og så det bygger jo bare på seg da. Jeg ble veldig glad når han begynte i korpset. Jeg synes jo det var en god ting. En god fritidsaktivitet. Jeg forstod jo etter hvert at han var flink der. Dirigenten fortalte jo det. Oppmuntrende. Inne i Etne der så var det, som i Valevåg, et binært fritidstilbud som bestod av korps, fotball. Og da drev vi med de to tingene. Og så Samtidig, ja. Det høres jo utrolig lite metal ut, men for meg var det var fett i korpset, for det var noen eldre karer der også som drev og kunne spille litt med, fikk jo tilgang til øvingsfasilitetene, og der hadde de jo pausene, så fikk jeg jo gå bak og spille på slagverket. Og der var det gitaren kom inn via han dirigenten. Dirigenten min bodde i huset bak oss der. Han var så elskverdig å tipse foreldrene mine om at tydeligvis hadde en hang til mer bråk, da, mer støy. Så han tenkte en elektrisk gitar måtte være tingen for han der. Og det gjorde de. Så fikk jeg nummer 10. Så satt jeg på rommet her i første etasje og øvde. Så derifra var det, eskalerte det vel, jeg kan si rundt sånn 10-årsalderen. 10-11 begynte å treffe de folka her da. Ja, det var litt tidlig. Var ikke det? 11-12? 89 så traff jeg deg. Ja. Ja, 12 da. Det var en konsert på Slagthuset, så det var Witchhammer og Arch som spilte. Og så
hadde vi noe som heter stage diving. Jeg vet ikke om folk driver på med det. De driver sikkert på med det enda. Stage diving, ja. Nei, så skulle jeg stage dive over Folkehavet på Slakterhuset. Det var jo 70 mann, men det føltes jo som det var flere selvfølgelig. Så jeg diva da over 2 rader med folk, og så landet jeg oppå hodet til Ivar, som var... Da må det faktisk ha vært 11. Ja, da må det være 11. Ja. Og det året fylte 12. Det året fylte 12, ja. Så bare sånn gang nedpå. Oppå hodet hans, det var ganske stilig. Ganske ment. Jeg må faktisk innrømme at jeg ikke helt skjønte om det var gutt eller jente, for det hadde veldig lys stemme, da, som 11-åringer ofte har. Da. Men så året etterpå så møttes vi i øvingslokalet, og da... I forhold til deg har de fleste ganske lys stemmer, også det er sagt. Det var kanskje derfor jeg trodde det var jente. Ja. Ja. Når da liksom den henvendelsen fra Heffy og Grutle kom, om vi vil være med å spille med de, så var det liksom, det er jo en veldig stor og kjær greie for meg da, at de liksom plukker opp det. Fra gata. Fra gata omtrent, ja.